Jeg var faen, jeg solgte strøm på gata, jeg. Konge. Konge. Ja, det er respekt altså, for det som man klarer å holde på med det. Men tenk altså sånn, det kanskje den viktigste lærdommen å ha, så være selger. Ja. Å fy faen. Husker du noe forferdelig? Ja, ja, masse. Jeg klarte bare 3 uker, ja. Ja. Ja, og så var det sånn, det her, jeg gikk hjem og så hadde jeg sånn oppriktig hat i meg selv. Ja. Og så sto jeg utenfor Storesenteret. Og så hadde linja hadde fått beskjed om at jeg skulle si unnskyld frøken, hva har du I stikkontakt da? Tror du jeg hatet meg selv? unnskyld frøken, hva har du I stikkontakt? Ja. Og så stopper de og sier, hva? unnskyld frøken, hva har du I stikkontakt da? ja, hva skal man svare til det? Ja, og så blir de bare se på deg som du hundebæsj, og så går ja, det litt. Ja. Fy faen, så jævlig.